Hei sann. Velkommen til brettspill med Takras. Jeg er Takras, eller André. Hello! Jeg tar på meg brettspill og kortspill, forteller hvordan de fungerer, og til slutt hva jeg synes om det, og hvem som det kan fungere for. I dag så skal jeg ta på meg et annet spill fra et norsk designer. Ikke bare hvilken som helst designer, denne designeren har faktisk ganske mange spill på sitt resumé. Det Christian Roald Arvensen Østby. Han har da startet med spillet Mysteriet på Little Blue, som ble publisert i 2004. Det har hatt litt sånn variabel velkomst til spillet der, men han har hatt flere utgivelser av spill, og hatt samarbeid blant annet Hurr-forlag, et tysk forlag som gir ut mange spill. White Goblin Games fra Nederland, også mange gode spill derfra, eller Gyllendal i Norge, Eggman-forlag, Queen Games og Vennerød forlag. Dette er forlag som han har fått spill igjennom, men det gjerne Queen Games han mest kjent for, hvor han kommer med spillet Escape the Curse of the Temple. Det var i 2012, og det har solgt over 100 000 kopier, og det er noen år siden det tallet kom, så det har sikkert solgt litt mer i etterkant også. Det er et utrolig kjekt spill, lagspill, hvor alle spillerne spiller sammen, så alle taper eller alle vinner samtidig. Og det er hektisk, det tar 10 minutter, og så er du ferdig, og du sitter der et tørk og setter den etterpå. Jeg har en anmeldelse på det. Bare sjekk linken nedenfor i beskrivelsen, så kan du se om Escape, The Curse of the Temple. Men, Christian Arvensen Østby har kommet ut med mange spill. Blant annet var det gjennombruddet med Curse of the Temple. Men i 2014 så kom han ut med et spill som heter Doodle City. Og det kom han ut med sitt eget forlag, Aporta Games. Og Doodle City, det lagde han sammen med Eilif Svensson. Han skal snakke litt mer om også. I 2015 så kom Christian ut med spillet Automania, og det er et bilspill, eller et spill hvor du skal produsere biler, og du kan produsere bil fra første turen, og det liker jeg med spillet. Og det er også kjekt å spille flere ganger. Det har også navnet som, så kan du sjekke i linken under. Så det er et spill jeg anbefaler det også. Men igjen, i 2016 så jobber han sammen med Eilif Svensson nok en gang. Og da lar han ikke bare ett spill, men to spill, nemlig Capital Lux og Avenue. Avenue har fått veldig bra velkomst hele verden rundt, og Capital Lux har også fått en god mottagelse, men ikke fullt så populær som Avenue, som også har fått et nytt tema, og to nye temaer faktisk. Men i 2017, da kom han ut med Santa Maria, også sammen med Eilif Svensson. Eilif Svensson har også et par spill bak seg, blant annet Doodle City og Capital Lux, som jeg nettopp nevnte, men han har også kommet med spillet Mangrovia, som fikk en egen utgivelse. Og det er et utrolig kjekt spill for familie, som har en veldig god balanse, veldig flotte farger og kjekt spill. Todelai har også en anmeldelse av det, bare sjekk beskrivelsen nedenfor, så ser du det. Men dette er altså Santa Maria. Så Christian Østby og Eilif Svensson har veldig god partnerskap til nå. Skulle tro det var nye Kramer og Kisling-par, vet du, som lager spill veldig godt sammen. Vi får bare la tiden se på det. Men vi sjekker ut Santa Maria. Sånn ser Santa Maria ut på bordet. Dette er for fire spillere. Du ser to til brett lenger ned her. Så det tar litt plass på bordet med fire spillere, men ikke sånn overveldende. Og så har jeg også noen esker til disse komponentene her, som ikke følger med i spillet, men jeg synes de er veldig handy. Ellers, masse terninger, og flotte brett, flotte farger. Her er skip, men først setter vi opp spillet. Hver spiller får hver sitt brett å jobbe med, og du ser det er en A-side og en B-side. Det kan være anbefalt å spille med den A-siden først, i første gang. Etter du har spilt dette her en gang, så hopper du til B-siden, og så går du aldri tilbake igjen. Det er en av min anbefaling. Men akkurat nå, så går vi på A-siden. Du velger startspiller, og så får dere penger ut fra hvor du er hen. Alle spillere får deretter to tømmer. Alle spillere får også hver sin blå terning som de triller med en gang, og legger der de har hjemme. Alle spillere får seks munker i hver sin farge. Pluss, alle spillere får også tre markører som skal legges på hovedbrettet. De røde skipene her, det er det du starter å spille med, så du velger en tilfeldig rekkefølge, og så snur de opp. Sånn. På toppen her så ligger det tre munker, tilfeldig valgt, og tre biskoper, tilfeldig valgt. Disse gir poeng i slutten av spillet, men det frarøver det poeng også, mens disse gir egenskaper underveis i spillet og poeng. Og så triller vi tre hvite terninger per spiller, nå er det alle, og så legger vi de i grupperte områder under brettet. Og så må vi flippe over fem sånne brikker her, og fem av de andre brikkene. Dette er poengmarkører. Det kan være gunstig å sortere de før spillet begynner. Og da er vi klare til å spille Santa Maria. Nå, hver spiller spiller en gruppe kolonister som skal til den nye verden og kolonisere.
Og det betyr jo at vi må gjerne ta plassen til der det bor folk allerede, noe som de innførte. Så historien bak det spillet her, det veldig dystert. Men jeg synes temaet fungerer fint, hvis du ikke tar alt for nær av det selvfølgelig. For det, her har du da de innfødte som du kan dra nytte av med å få gull, du får juveler, du får mat, du får lykke liksom. Men selve de innfødte fikk jo veldig mye undertrykkelse på dette her. Og de ble virkelig utnyttet, de ble drept, og det er ikke måte på hvor fæle kolonisterne var. Og det er på en måte litt sånn overflatisk på, i spillet her, i temaet. Det er ikke mye fokus på det, men det er på spillet. I tillegg så har du Conquistadora her, som bare kommer hjem med gull, helt sånn. Hvor kommer det fra? Så det er jo et spill som handler om å ta landet fra de som har mindre teknologi, og rett og slett utnytte det. Utnytte de som er her. Men hvis du klarer å se bort ifra det temaet, så er spillet ganske abstrakt, egentlig. Så vi kan gå igjen gjennom hva som er mulig her. På din tur så kan du gjøre følgende. Du kan bruke en terning, enten den blå du har selv, eller bare ta en av de hvite terningene som ligger på menyen. Du kan også bruke en penge herfra og legge på en bygning. Brettet består av bygninger og folk. Folk her med veier på, de har ingen praktisk betydning, men bygningen her, de har noe betydning. For eksempel så kan jeg bruke en penge for å legge der, og da får jeg en korn og en conquistador poeng på hovedbrettet. Det andre kan gjøre, det er å kjøpe en bygning. Det koster 2 tømmer for vanlig bygning, eller så koster 2 tømmer og korn for en treerbygning. Og trebygningen ser sånn ut på den siden, 2 tømmer og en korn, mens tobygningen ser sånn ut. Og den har da en feilprint på seg, det skal være 2 tømmer her, og ikke en tømmer og en korn. Men jeg kan velge å kjøpe en av disse hvis jeg har ressursen til det, så jeg kan kjøpe da en av de 5 som er på menyen. Så jeg kjøper denne her, da betaler jeg bare 2 tømmer på min tur, og da er turen min ferdig. Denne kan jeg plassere hvor som helst på et ledig område, jeg kan rotere den akkurat som jeg vil. Og det er greit å kunne planlegge litt. Jeg legger den sånn akkurat nå. Så på din tur så gjør du en action, eller en handling. Og dette var en handling, jeg kjøper den. Og så venter jeg på min tur igjen. Så turen går ganske kjapt rundt bordet. Men det jeg kanskje ønsker å gjøre, det er å aktivere den terningen her. Da ser jeg på rad nummer 3. Jeg tar terningen sånn, og så går jeg bortover. Og så aktiverer jeg den bygningen der, som gir meg 2 penger. Jeg aktiverer den bygningen der, som gir meg mat. Aktiverer den bygningen der, som gir meg korn og en conquistador. Men terningen stopper der, på den siste bygningen. Den går ikke videre dit. Sånn. Så hvis jeg nå bruker en femmer nedover sånn, en hvit femmer, så får jeg ikke brukt den handlingen der i det hele tatt. Og det er litt interessant. Men fireren her, den gjør meg den handlingen der på nytt igjen, som jeg nettopp fikk for treeren. Hvis jeg tar en hvit firer neste gang, her, så bruker jeg den handlingen. Og den handlingen. Så jeg får en tømmer og en ny conquistador, men den stopper der og blokkerer handlingen. Det samme gjelder myntene. Hvis jeg legger en mynt sånn for å bruke den handlingen der, eller den bygningen der, så er den blokkert akkurat med en terning. Så terningen vil bare gå forbi i fremtiden. Det er alt du kan gjøre på turen din. Veldig enkelt. Så vi trenger litt fokus på hovedbrettet her. Hvis du ser her, så ligger det 4 skip tilgjengelig. Og de har da 4 forskjellige goder som de gir deg. Dette er hva du betaler. Dette er på en måte etterspørsel av varer fra din nye verden, og du kan da gi fra deg dette for å få fremtidige poeng, men også for å få en permanent egenskap i slutten av hver runde. Da sier jeg at du leverer fra deg denne sekken her, da får du hver runde 2 penger. Så denne legger du da ved siden av pengetransporten din. Og så kommer det et nytt skip, nå ikke lenger et av de startskipene, og tar plassen, og det kommer da sånn. Så det har vært mer poeng, men det må du faktisk gi fra deg en gull. Her har du Conquistador-sporet, og etter hvert som du flytter brikken din sånn, når du går over den, så vil du få en gull, og få en ny gull, og så videre. I tillegg, i slutten av hver runde, vi spiller i 3 runder, den som er lengst fremme i denne tracken her, vil da få poeng basert på antall spillinger. Så du kan få opp til flere poeng, avhengig av hvis det er mange spillere eller ikke. Og du ser her 2 spillere, 3 spillere, 4 spillere. Etter runden er ferdig, så går alle disse tilbake til start. Men så er du her. Dette er da en sånn prayer, bønnetrack, hvor du kan få munker. Så du går videre hit, og når du krysser det her, så får du tilgang til en munk med en gang. Og den munken skal du da legge enten på en av disse bonusbrikkene her, eller på en av de bonusplassene her. Så
Og da får du da de ressursene som står på, som 2 sekker, 2 rubiner, 2, 1 gull og 3 poeng. Mens her oppe så får du da en egenskap tilgjengelig som hjelper deg resten av spillet. Førstemann til mølle gjelder, hvis du er først der, så får du den. Nestemann må betale 2 penger per munk som allerede ligger der, så det er kjipt å være sent. Men det som er enda viktigere enn kustenlinjen her, det er at nå får du tilgang til den andre blå terningen, så da triller du den, så tilgang til den med en gang. Veldig kjekt. Og denne tracken her, den blir ikke nullstilt hver runde, så den kan du gå videre med helt opp dit, og så får du poeng utifra det. Poeng er da lykke i det spillet her, og lykke er det handler om, det er å få en lykkelig koloni, da det ikke snakker om det innfødte. Når du ikke har mer å gjøre på turen din, så kan du da se her, kan du velge å passe. Så da velger passe, da velger jeg en plass her, og så nederste, det gir bare meg en enabrikke som gir meg en veier, eller 2 penger, eller en prayer, altså her, konkustador, eller en handel. Handel var disse skipene her. Så i høyre oppe, hvis jeg er helt oppe på toppen når alle passer, siden ligger sånn, så er det gul som er startspillet neste runde, og så går vi rundt bordet. Så det er de. Det er det som er tilgjengelig i midten her, og her har du også noe som sluttpoengsscoring, men her er det også fin oversikt på hva som koster og hvor mye, og enkelt og greit. Etter hvert som spillet går, så har du fått en veldig fin koloni her, som du ser. Dette er poeng som du har, som er skjult, det er derfor de har sånn smilefjes. På andre siden så er det da en markør, så du kan holde poengene litt skjult. Her ser du mange handler jeg har gjort med hver type skip, så 2 skip har med bønn å gjøre. Så når runden er ferdig, så vil jeg da få 2 bønnepoeng, som da vil hjelpe meg å få flere munker eller flere terninger. Eller få et nytt poeng, så det er 1 poeng på de. Og 2 penger, som jeg kan da starte neste tur med. Så det er kjempefint å ha disse skipene. Det er en sånn kontinuerlig strøm med inntekt. Jeg har ingenting her på Conquistador akkurat nå. Men nå har jeg jo masse ting å gjøre på min tur. Og rekkefølgen er veldig viktig, særlig med tanke på drafting av de hvite terningene. For det er jo det er mangelvare på de. Noen vil ha det først. Du kan få inntil 3 hvite terninger i løpet av spillet, og du skal ta 3 hvite terninger i løpet av en runde. Så jeg tar gjerne en hvit figur nå, for jeg trenger en ny sånn rubin. Jeg tar det resten en sånn en. Ingenting skjer der. Jeg får en ny tømmer og en ny conquistador, så da tar jeg en ny tømmer og markerer min neste steg. Og så en ny tømmer. Men jeg kan ha maks 3 av hver type her, så i stedet for tømmer så får jeg da en penge. Du kan alltid selge korn og penger for en, korn og tømmer for en penger hver, eller en av disse 3 her for 2 penger hver. Så nå har jeg da gjort det, og så går jeg dit, og da får, og neste gang er min tur, så kan jeg for eksempel ta svarte, så får jeg en tømmer igjen, men det var litt dumt nå. 2 penger, ingenting skjer der, og bønne. Så kanskje ikke den er veldig god å bruke akkurat nå, eller kanskje jeg skulle gjort den først. Det er helt avhengig av hva du ønsker å gjøre, og hvordan du har bygd opp kolonien din. Så hver ting her, vide handlinger, men vil også blokkere handlinger basert på hvor den ender opp. Den stopper her, for det er den siste begynningen. Og så har du da det hvite. Dette gir deg en ny sjanse til å selge varer til det som er etterspørsel. Og så går den ned dit. Og sånn holder du på. Du kan også huske på å legge på penger for å gjøre, aktivere bygninger en ekstra gang, eller uten å bruke en terning. Så det er masse valg underveis, men allikevel så er det så enkelt å komme inn i. Men det har du altså Santa Maria. Jeg synes det er et knallkjekt spill. Det er flotte farger, det er et friskt tema, og det er veldig rett frem hva du kan gjøre. Første gang du spiller det spillet her derimot, så sitter du her, oi, her var det masse ikoner og masse ting, og skal jeg ta tømmer, skal jeg ta litt, det er litt vanskelig å vite egentlig hva som er lurt. Og jeg må si, jeg er ikke perfekt i det heller enda, selv om jeg har spilt det noen ganger nå. Men jeg har i hvert fall litt mer forståelse på hva det innebærer å gjøre forskjellige ting. Men du kommer veldig fort inn i det. Du kjøper en ting, og så ser du, det er sånn det funker, ja. Ok. Og det går veldig fort. Men når du har fått denne aha-opplevelsen, så forstår du nesten alt på brettet. Dette var litt, det var litt mye å fordøye på en gang, men det er fremdeles et utrolig simpelt spill. Og jeg synes Christian Eilif har gjort en god jobb med å lage et veldig tilgjengelig spill, med et tema som er ganske frisk, skal jeg si det, men fargene også friske. Altså, det har du litt greia da. Du har jo esker som ser sånn ut. Det er veldig tegneserieaktig eske, men det er et veldig alvorlig tema. Men esker viser at dette er ikke et alvorlig spill i selve mekanismen. Det er ikke tungt, og det synes jeg grafikken får frem ganske greit. Og temaet er, du merker egentlig ikke så mye til tema underveis i spillet, men tema er jo selvfølgelig til stede. Så hvis det er et problem for deg, så vil du sikkert ikke like spillet, for det er ingenting i spillet her som
tar det vekk ifra temaet, selv om du egentlig ikke har et tematisk spill. Det ganske abstrakt, du setter en terning sånn, og så der og der, og så gjør det som står. Men det en helt annen sak. Selve spillet knall kjekt, jeg liker det veldig godt, og har hørt rykter om at det vil komme en utvidelse til spillet som vil interessere en femte spiller, som har en helt annen rolle enn disse fire her, og jeg veldig spent på det, for jeg synes det spillet her fortjener veldig mye oppmerksomhet. Det et knallbra spill, et hakk opp fra Automania, som jeg også liker veldig bra. Så ja, det en fin anbefaling, absolutt. Jeg bare håper at det ikke er ute av print alt for lenge. Det har vært litt vanskelig å få tak i, har jeg skjønt. Jeg vet ikke hvordan det i Norge, men i USA i alle fall, for det der du hører mest støy når det gjelder brettspill som ikke er på tak i, det liksom USA. Men, tommel opp på det spillet her, eller to palmetrær opp, nei ikke palmetrær, helt feil. Sånn er det, vet du, når det spiller en kveld på kvelden. Men dette Santa Maria. Kjekt å ha, og veldig gøy å se at de kommer ut med god kvalitet fremdeles i dag. Så jeg ser frem til hva de kommer med i neste år, hvis de kommer ut med noe. Men uansett, tusen takk for at du så på denne videoen av Brettspill med Takas. Jeg håper du har fått et godt innblikk på spillet, om dette er noe for deg eller ikke. Og jeg håper å se den i neste episode. Og ja, hvis du er interessert, vennlig sjekke gjennom min Patreon-konto på patreon.com/takas. Der kan du støtte meg finansielt. Og du kan også stemme frem spill jeg skal anmelde i fremtiden, hvis du velger å sette meg da. Jeg setter veldig stor pris på det. Men hvis ikke, så setter jeg veldig stor pris på at du deler videoen også med venner og kjente, så at de kan se og lære om brettspill. Jeg trenger din hjelp til å få bli kjent rett og slett der ute. Så med din hjelp så kan jeg få flere abonnenter og flere som kan bli informert om spillene. Ok, tusen takk. Ha det.